fjor tok 693 mennesker her i landet sitt eget liv, og det er 70 flere enn året før, viser tall fra Folkehelseinstituttet. 7 av 10 som tok livet sitt i fjor var menn. Andrea Stenseth er en av de mange etterlatte. Her henger pappa. Jeg tenker jo på pappa hver eneste dag. Det gjør jeg. Hvordan hadde ting vært hvis han var her nå? Men ofte så er det vel den der, hvorfor skjedde det? Andrea Stenseth var 9 år da pappaen tok sitt eget liv. Siden han gjorde det selv, så føler jeg jo på en måte at hvis han hadde fått nok hjelp, så kunne han jo fortsatt vært her da. Så er det meg og pappa igjen. Stensets far er i en dyster statistikk, og selvmordstallene går ikke ned. De øker. I fjor var det 693 mennesker som ikke så noen annen løsning enn selvmord. Det var rundt 10% flere enn året før. Det er mange veier til et selvmord og en selvmordshandling. Men en av dem handler om å komme seg inn i en blindgate i livet, der man ser at alt er svart. Det var like godt at jeg var borte, og at jeg kunne like gjerne være død. Psykiateren tror en faktor kan være renteheving og dyrtid, men at også pandemien med isolasjon og hjemmekontor kan ha bidratt til økningen. En del mennesker som ellers noen ville ha tatt tak i og sagt til dem, «Du, det går jo ikke bra», de unndrar seg den oppmerksomheten, og det går mye lenger før de får hjelp. Det kan være en mekanisme. Jeg har jo ikke så mange minner, dessverre. Men de jeg har, de, når vi to er sammen, de er veldig fine da.